Hjertelig velkommen til episode X. Jeg vet ikke hvilken episodenummer det er, men kanskje 5? Kanskje episode 5, kanskje episode 6, kanskje episode 4, kanskje episode 7. Jeg vet ikke, Det jeg vet er at dette her er et ekte Bowser, det er en sånn liten paper Bowser, bort med det. Er det dårlig tid? Søver nå. Skal alltid ha dårlig tid. I'm a cat, I can do whatever I want. Puff! Vi blant til neste spørsmål på The Telegraph Challenge, som vi holder på med i denne gjenspillingen her av Super Mario 3D World, hvor jeg svarer på 25 spørsmål spørt i en artikkel fra The Telegraph, som man egentlig skal stille unga sine, for å finne ut hvordan de har det, og hvem de er, og så videre, og så videre. Vi blant til spørsmål nummer 8, som vi nå skal besvare. What are the best and worst things about mom and dad? Oh, steike. Hva er de verste og beste tingene med din mamma og din pappa? Jeg håper virkelig ikke mor og far ser på denne episoden der, da er det surt. Vet du hva, jeg må rett og slett si, altså jeg skal være så utrolig teit å si en ting. De beste tingene med min mor og far er at de er verdens beste foreldre. Og det kan nesten ikke diskuteres engang. Eller nesten, det kan ikke diskuteres. Hver eneste venn jeg har hatt på besøk hjemme hos meg, altså hver eneste person jeg har beskrydd foreldrene mine til, som har møtt dem, sier at det er rett og slett drømmeforeldre. Jeg vet det at det er veldig mange foreldre der ute som ikke er noe bra foreldre, alt jeg må si. Og så le, det er bra, Mathis. Det er hyggelig det. Nå var du til. Nei, jeg vet at det er veldig mange foreldre som kanskje aldri skulle vært foreldre, og ja, jeg hører mye forskjellige historier om forskjellige typer foreldre. Når jeg var liten, så klart, og spesielt i ungdomsåret, så ja, men noen rebelsk, og man er kanskje ikke så veldig glad i foreldrene sine, fordi man mener de er verdens dummeste mennesker på jorda, og så videre. Jeg kunne vel ikke vært mer enig i det, ungdomstida utbyttet seg, men nå i ettertid, i ganske mange år nå da, det er mange år siden jeg har vært ungdom, så vil jeg påstå at mine foreldre er, de er virkelig drømmeforeldre, i ordets rette og fulle forstand. Det vil jeg absolutt si. Og det er jeg veldig takknemlig for. Så den beste tingen med mine foreldre er at de er verdens beste foreldre, vet du litt. Dumt svar som det er. Verste biten med å være for, med mine, med min mor og far. Herregud, hva er det for noe? Den er jo kjempevanskelig. Den er så vanskelig at jeg nesten ikke klarer å gjøre det samtidig mens jeg gjør på dette her. Fordi nå må jeg se på to skjermer. Å fy, søttan. Gi meg litt tid til å tenke, og så klipper jeg inn når jeg kommer på svaret, ok? Ok, da har jeg kommet frem til noe smart nå. Den verste biten med mor og far, vet du, det skal blåse litt, det. Verste biten med mamma og pappa er at de er for dårlige til å si fra om ting. Det skal blåse litt. Det er dårlig til å si fra om ting, synes jeg. Det synes jeg det alltid har vært. Fordi de er veldig snille, og det er på en måte, du kan vel egentlig kanskje si det sånn, at det at de er så snille som de er, og at de er så vennlige som de er, er også på en måte på mange måter den verste tingen med dem. At det også kan være en svakhet. Ikke at det er mest en svakhet, fordi det er uten tvil mest en styrke. Men ikke sant, alt har en flipside, alt jeg vil si. Alt har en litt mer negativ side. Sånn er det egentlig med det aller meste. Det lærte filmen Inside Out meg. Så ja, det blir at de er litt så snille for sitt eget beste, og det kommer i veien for dem noen ganger. Langt ifra ofte, men noen ganger kanskje de gjør det. Så hvis de er i en sosial setting, for eksempel i et selskap, eller noen sier noe, kanskje, som de ikke liker, eller sånn, så sier de kanskje typisk sett, synes jeg i hvert fall, ikke ifra. Mens jeg er kanskje den som har litt lettere for å si ifra, da. For eksempel når vi har vært i selskaper, og vi vet at det er noen der vi ikke, som familien vår kanskje ikke synes noe særlig om, da, som har gjort noe, eller som har noen meninger eller verdier, eller noe sånt, som krasjer med oss, så sier han på forhånd at, Mathis, det trenger du ikke nevne. Da sier jeg, jo, det synes jeg. Og de har helt rett, noen ganger er det godt mulig at jeg ikke trenger å si noe, men fordi det ødelegger stemningen litt noen ganger, det gjør jo det.
Men jeg synes absolutt at det er riktig å si ifra. Men så klart, alt på en måte. Og den måten, den er relativ til oss alle. Noen mener de burde si ifra noen ting, og noen mener ikke at de burde si ifra om ting. Og det synes jeg er helt, helt kurant. Helt kurant. Skal vi se, det var spørsmål nummer 8. Spørsmål nummer 9, det er... Can you name one thing that scares you? Oh, fy dæven, det er lett. Det er veldig lett. En ting som skremmer meg, det er ignoranse. Ignoranse skremmer meg veldig. Det er veldig mange som er veldig sånn ignorante i forhold til ting som skjer rundt dem, og ignorante folk kan gjøre veldig mye mer skade enn det jeg tror de er klar over selv, og som også veldig mange andre som ikke er ignorante vil innrømme. Det vil jeg påstå. Det å være ignorant kan føre med seg veldig mange problemer. Og det å på en måte ikke være klar over at det finnes fæle ting i verden, det synes jeg er skikkelig uansvarlig. Og det skremmer meg. Det skremmer meg egentlig ganske ofte. Den som hjelper meg veldig med å innse det er for så vidt Elise, kjæresten min. Jeg vil påstå at også jeg var ganske ignorant før, og jeg skal jo ærlig innrømme, jeg er jo fortsatt det jeg også. Men i veldig mye mindre grad enn jeg var før. Det er jeg veldig, veldig glad for. På mange måter si at jeg kanskje var litt mer egocentrisk før enn det jeg er nå. Det har Elise hjulpet meg med veldig. Så ja, ignorante mennesker og skumle filmer. Jeg er så sinnssykt enkel. Jeg er så enkel. Skumle filmer, de skremmer meg. De skremmer meg skikkelig. Og jeg kan ingenting for det. Så der har du sånn der veldig bokstavlig svar da. Men det er helt sant. Skumle filmer håndterer jeg ikke å se på. Jeg klarer ikke å se skumle filmer. Sånn der med jumpscares og ikke The Thing. Nei, The Ring mener jeg. The Ring for eksempel går ikke an. Jeg håndterer ikke å se den driten der. Hakkesjans. Så ja, jeg tror det er to ting som er sånn on the top of my head skremmer meg, som skremmer meg. Ignorante mennesker og skumle filmer. En mer samfunnsbevisst og en fullstendig teit og veldig personlig. Og da tror jeg egentlig vi gjør det ganske enkelt. Vi besvarer neste spørsmål, og vi leser opp neste spørsmål. Fordi det er også viktig å nevne, forresten hvis jeg kan nevne det i de antall episodene før den her. Jeg har ikke sett på spørsmålene før jeg scroller til dem. Jeg har mobilen min ved siden av meg, og jeg scroller bare nedover for hver gang jeg besvarer spørsmål. Så jeg vet heller ikke hva jeg kommer til å svare på. Ha det bra!